Sparetips 1. Bytt til LED. Visste du at halogenpæren bruker vesentlig mer strøm enn LED-pæren? Hvis du har 40 dollar med 50 watts pære, så kan du faktisk spare så mye som 11 000 kroner hvert år. Samtidig ser vi ofte at varmen fra halogenpærene blir så høy at det går ut over driftssikkerheten over tid. Det kan da være brandforebyggende å bytte til et mindre varmt alternativ. Bytt til LED-pærer. Vi finner løsninger som passer deg.